Hei, hallo og velkommen til videoen min. I dag så tenkte jeg å ta dere med på en liten, skal vi si et lite eventyr da. Jeg får vel kalle det det, tror jeg. Jeg dro til Bergen til 17. mai. Og der, vi feirer jo 17. mai og sånn som vi skal. Det var kjekt det, altså. Men i tillegg til det, så 18. mai, det dagen etter 17. mai, så tok jeg en liten fotorunde ut i det gamle nabolaget mitt i Ytre Arna, der jeg har vokst opp, for å vekke noen minner til livet, får jeg si. Det var vanvittig spennende, faktisk, og vanvittig artig. Det er jo mange av de plassene der jeg ikke har vært siden jeg var liten da. Så jeg tok litt bilder der, og i dag så tenkte jeg å vise dere litt og fortelle litt om disse her bildene. Jeg har noen røverhistorier til dere, skjønner. Skal vi se her. Første bildet som jeg har, det er rett og slett av huset vi hadde i Ytre Arna, som vi bodde før. Dette er huset jeg har vokst opp. Det er noen røverhistorier her også, som mange. Men, det er trær når vi ser, det er faktisk tujatrær som har vokst seg gigantiske. Det var det beste jeg hadde å jobbe med der, når det gjelder trehytter og sånne ting. Det var ikke ideelt, men jeg fikk til noen planker oppi der, og falt faktisk aldri ned derifra, så det var jo bra det da. Ellers så var jeg en sånn følsom unge, vet du, så jeg synes det var litt skummelt iblant dette huset. Hvis det er det øverste vinduet i det huset her, så er jo det. Enda synes jeg det rommet var litt skummelt, altså. Det var litt sånn der creepy opplegg der oppe. Litt sånn, følte at her var det noe. Jeg har vokst fra med det. Vi hopper videre til neste bilde. Dette er da taket. Kirka. Kirka bodde vi rett ved siden av. Og dette taket til det huset som var ved siden av kirka, der var vi ofte oppe. Og vi klatret over det gjerdet her. Når jeg tenker tilbake, så var dette. Ja, det var ikke lett å komme over de her gjerdene der. Så, det var en utfordring. Men når vi kom oss først over, så var det jo greit. Vi kunne jo gå rundt oss gjennom porten til kirka, men det gjorde vi jo ikke. Neste bilde. Dette her er kirkebakken, som vi kalte det. Vi akte om vinteren her, og når det var sommer, så hadde vi noen lekebiler som vi satt på. Så store, kanskje. Lasteplanet bakpå var tatt av, falt av, knekt av, who knows. Og kjørte så noen galninger ned der. Det kunne jo komme biler der, så vi hadde vel egentlig ikke lov til å gjøre det, men vi gjorde det, altså. Raste nedover der. Det skjedde aldri noe ulykke, heldigvis. Vi hopper videre til neste bilde. Dette er oppe i parken i Ytre Arna. I det store treet her, så var det da en sleng, husker. Og dere kan se på dette bildet her og tenk dere for en glede det var å slenge seg ut for her og nesten være midt i lufta, egentlig. Vi slengte oss liksom rundt og så havnet opp på berget igjen da. Men det tok jo slutt. Noen foreldre fant ut at det var litt for høyt ned, og jeg slengte den huska rett og slett opp i treet, så vi fikk jo aldri den ned igjen. Så det var jo, det var sikkerhet når jeg var liten også. Så. Neste bilde. Ja, dette tok jeg med dette bildet her, fordi at når jeg kom og så dette bildet her, dette var et sånt som jeg ikke hadde tenkt så mye over før jeg gikk ut på bildetur, men så jeg dette bildet, og da bare så det veldig kjent ut, fordi at dette er noe som jeg har sett veldig mange ganger i løpet av oppveksten. Og når jeg så det nå, så ser jeg at dette er jo bildet oppe fra og ned på industribygg, Arna Industrihus. I mitt lille hode når jeg var liten, så var dette sett fra siden da, og det, at bygget så omtrent ut som et romskip, faktisk. Og det ser jo litt ut som et romskip, det greiene her. Ikke romskip, men romskip. Så jeg var jo overbevist om at dette her industrihuset var tilnærmet et romskip, utseendemessig i hvert fall. Så vi hopper videre til neste bilde. Dette er skoleveien min. Til Ytre Arna barne- og ungdomsskole. Jeg tok meg egentlig bare bildet her for å si at dette gjerdet var jo ikke der når jeg var mindre. Så sikkerheten har steget litt grann, når det gjelder
Eller tiden har forandret seg litt, får vi si. Vi går videre. Dette er også skoleveien min. Jeg klarer ikke å huske hva den veien het. Det er nok ikke veldig kjent, og jeg har det på tunga, men... Nei, jeg klarer ikke å huske det. Så kanskje noen av dere som ser på husker det for meg. Dette gjæret var der faktisk når vi var, gikk der. Det skulle egentlig bare mangle. For utenfor der så er det jo rett nedover og ned i en foss, faktisk. Så det var jo ikke sånn kjempesikker skolevei egentlig, når jeg tenker tilbake nå. Men det, vi fant jo aldri på å gå over det gjæret, så det var jo greit det. Her er det bilder av rett utenfor og ned i fossen da. Så det var ganske høyt ned. Det er ikke noe sånn, det er kjempesikkert akkurat det, men som sagt så fant vi aldri på å klatre ut for det, ikke jeg i hvert fall. Neste bilde her er da rett utenfor skolen. Når jeg kom opp veien her da, så kjente jeg litt sånn, pulsen gikk opp litt faktisk. Jeg tenkte her at her nå, jeg synes jeg hørte ringeklokker liksom, for hvis du kom her og ringeklokker ringte når du kom der, da var du egentlig litt sent ute altså. Da var det bare å flyge opp i en voldsom fart. Så det var det jeg tenkte på når jeg kom her da. Vi hopper videre på neste bilde. Dette var jo litt minne fra når vi var der. Altså når klassen min og jeg gikk på denne skolen. Vi malte disse søylene som de hadde på skolen. Det var mange flere. Dette var den eneste som var igjen av de malte. Resten var faktisk malt hvit, så de var kanskje litt slitt, jeg vet ikke. Men denne sto igjen. Litt usikker på hvem det var som malte denne søyla her. Men hvis jeg ikke husker helt feil, så var det så heter Tonje som vi gikk i klasse med. Som malte, og noen andre også, men jeg synes jeg husker at hun malte denne. Ikke helt sikker. Så de malte, det var liksom eventyr vi malte, så det var liksom, ja, det var artig. Vi hopper videre. Dette var ned til baksiden av skolen. Jeg tok bilder av den trappa, for det eneste jeg tenkte på før jeg gikk rundt og visste at den trappa var her, og det eneste jeg tenkte på det var at den flate greia ved siden av der, den var inne i hodet mitt mye bredere. Og det var kanskje litt for at den var stort sett den jeg gikk ned, når jeg gikk ned den trappa. Jeg gikk aldri i trappa. Jeg balanserte alltid ned på den der. Det er litt sånn unge jeg, tror jeg. Så inni mitt hode, i en voksne hode, så var denne mye bredere, for det er sånn jeg husker at det er den som var hovedgreia når jeg gikk ned den trappa der. Neste. Dette er svømmehallen. Ytre Arna barne- og ungdomsskole svømmehall. Vi hadde faktisk svømmehall, og det er jo... Og det, jeg var litt overrasket at det var vann i bassenget, og jeg var jo glad for det. Det har vært så mye snakk om at det ikke er vann i bassenget til skole. Så, men her var det det. Og her var det noen artige historier fra når jeg gikk på denne skolen. Det ene er jo at jeg gremmer seg enda. Jeg skulle tøffe meg veldig en gang jeg var litt dårlig. Jeg satt, når vi var syke, så måtte vi sitte på benk. Og sitte i klær og vente til svømmetimen var ferdig. Den dagen skulle tøffe meg, rett og slett. Så jeg beinte ut i bassenget med klær på. Jeg var ikke noe sånn der veldig utagerende unge egentlig på skolen. Og jeg gjorde veldig lite av meg. Så det var litt sånn der, jeg tror alle fikk litt sånn der, hva i alle verdendager gjør taget nå? Så, og jeg husker veldig godt kommentaren fra min lærer Terje Hinna. I garderoben etterpå, der jeg satt i garderoben. Det drypte av meg, klissvåt. Og Terje så på meg og sa, du tror du er tøff nå? Det sa han til meg. Jeg visste ikke hva jeg skulle svare på det, så jeg husker ikke hva jeg sa. Så det var jo en artig opplevelse. Jeg husker også samme lærer Terje Hinna, samlet sammen klassen før en svømmetime en gang. Og sa at Tage, han har blitt mye bedre i svømming da. Og det vil han bemerke da, til resten av klassen, at Tage har kommet seg i svømmingen. Jeg sleit vel litt med svømming, jeg var ikke noe motorisk geni som unge heller. Så sleit litt med svømming, tror jeg i hvert fall. Men jeg fikk i hvert fall den av han Terje henne da, at han har kommet seg og som... Så nå ville han se et ordentlig stup da, da alle skulle se på.
Og stup, det var en, det var en av de jeg sleit skikkelig med. Men akkurat denne dagen så fikk jeg til et perfekt stup. Og jeg bare rett ut i vannet. Det var fantastisk. Buksa holdt riktig nok på å glide av, men jeg fikk dra den opp igjen før det. Jeg tror iallfall ingen så noe. Så nei, det var en jeg har hatt mange artige stunder i svømmehallen, det må jeg jo si. Så det var artig å se den plassen her. At jeg har tatt gjennom vindufasen. Vi går til neste bilde. Og det er, skal vi se her, her ja, her vi kom til nede i sentrum. Her ser vi opp mot det huset som vi bodde i da. Hvis dere ser oppi sånn litt til høyre for midten av bildet øverst, så er huset, det huset vårt der da. Så dette var jo her jeg gikk hver eneste dag. Jeg var i ni, det skal jeg bemerke, altså, den skolen jeg gikk på, den gikk jeg i 9 år. Vi bytte ikke skole til ungdomsskole eller sånne ting. Det gikk jeg i 9 år før jeg var ferdig. Så det var en god stund, så det var greit. Og så rart og greit å avslutte når vi hadde gått der i 9 år da, og bytte skole til videregående. Men dette var så oppover der mot der vi bodde. Nedover der så var det en fyr som solgte tegneserier. Fantonal og sånn var jeg veldig fan av. Og jeg hadde en periode der jeg kjøpte mye Fantonal og sånn. Kalte han for Bodmann da. Jeg husker også jeg var nabo med en kar som heter Chris Daniel. Og vi sto oppå her. Det så ikke sånn som dette her uten jeg var liten, men da sto vi liksom på toppen her med gjerdet og så pelma stein ned i veien da. Og da kom Bodmann i bil og sa at nå tar jeg og ringer til politiet for dere driver og kaster stein. Og vi som små gutter, vi visste jo ikke bedre, så vi var jo, eller jeg var i hvert fall dritskremt, så jeg løpte jo hjem igjen. Og nei, det var ikke pent, det var ikke pent. Vi hopper videre til neste bilde. Ja, dette tok jeg bare, det er en overs, skal vi se, hva skal vi si da, det er en bilde av Ytre Arna. Dette er oppe på Setrefjellet her, jeg bodde jo ikke oppe her, jeg bodde litt lenger nede, men jeg tenkte å få en fin utsikt over, over Ytre Arna da. Så, hva skal vi si? Barndommen til Tage. Her har han vokst opp. Her har han bodd. Det var artig å dra tilbake der og få noen minner tilbake. Og mange historier som kom tilbake også. Mange gode. Det var artig. Og ja, jeg likte veldig godt den fotorunden min der. Jeg håper at dere har hatt litt artig også fått det. Hørt litt artige fortellinger og ja, sett litt bilder av dere. Altså. Så takk for at dere så på videoen. Og håper dere tittet innom bloggen igjen, men ikke alt for lenge.